Velkommen til denne samtalen, kuratorsamtale, hvor jeg, Mohammed Abdi og Lars Tofte Eriksen skal ha en samtale om utstillingen Gi meg et navn, som er på Munch-museet Tøyen. Velkommen. Jeg tenkte at vi kunne begynne litt med å snakke om utstillingen da, og bakgrunnen bak den. Så jeg tenkte å begynne litt å snakke om hvorfor jeg er involvert i utstillingen, fordi du jobber jo her, så du er jo en del av Munch-museet. I fjor så tok Lars kontakt med meg for å snakke litt, altså vi drev med et annet prosjekt som er litt lagt på som pause, og så spurte han meg i sommertid i fjor om jeg ville bli inn på et annet prosjekt som handlet om en liten samling av malerier laget av Munch, ikke overraskende, siden han jobber på Munch-museet, og av en person som gikk under navnet Abdulkrim. Og da sa jeg at dette høres veldig interessant ut, og så ble jeg tatt med hit til kjelleren til Munch-museet, og fikk sett denne samlingen, som utgjør 7 oljemalerier og en litografi eller tegning som er utenfor her, som dere kan se hvis dere ikke har sett den. Som jeg ble helt satt ut av. Jeg synes det var helt fantastisk. Og lurte på hvorfor det i hele tatt det var i kjelleren og ikke her oppe. Og da begynte vi å snakke litt om relevansen disse maleriene av Munch kan ha for vår samtid, men også for å forstå hans samtid, da, Munchs samtid. Så det var egentlig sånn det begynte, at jeg ble invitert inn til å se noen eksklusive malerier av Norges mest kjente kunstner. Og siden da så utviklet det seg til å bli en sånn utstilling som er utenfor, som er sluttresultatet da. Men det jeg lurte på egentlig var, fordi siden du tok kontakt med meg, akkurat meg om det der, Lars, var det fordi du tenkte at dette, disse maleriene er noe som jeg kunne altså, bidratt med når det kom til samtids, for jeg er jo ikke kunsthistoriker som deg. Hva var bakgrunnen bak dette ønsket om å ha en sånn utstilling? Ja, først vil jeg si at nå i løpet av det knappe året som har gått, da, så har du jo utviklet noen metoder så du nærmer deg til å bli en kunsthistoriker ganske snart. Altså. Du har gravd frem noen ting i arkivet om Munch som jeg ikke var klar over. Så det er jo, det skal sies. Men nei, også når vi satt i gang med det der prosjektet, så sprang det litt ut av en tekst jeg skrev for et drøyt år siden, hvor helt i begynnelsen av utstillingen så ser dere et stort maleri som heter For Kleopatra og slaven, som er delt i to. Og jeg fikk i oppdrag å skrive en tekst om den ene delen av motivet, hvor det da er en mann som står, en naken mann som står rett opp og ned, som malerier seg selv uten det hele motivet. Mm. Det maleriet da, hadde da titlene Afrikaner, stående naken afrikaner. Mm. Og så, dette var en tekst som handlet om akt, altså nakne mennesker da, i Munchs malerier. Og så begynte jeg å se, tenkte jeg over den her titlen på det verket, og hvorfor det var relevant å si at det var en afrikaner, som en naken mannlig afrikaner som vi så på bildet. Det var jo også ganske sånn opplagt når man ser på bildet, så ser man hva man ser. Mm. Så det er liksom en understrekning som jeg tenkte var unødvendig, og så jeg på andre aktmotiver som da ikke har den samme type titel, da, hvor man har på en måte gjort et poeng av etnisiteten, den etniske bakgrunnen til aktmodellen. Så du mener det finnes ikke noe eksempel fra Munchs
gigantisk samling at det europeisk naken, europeisk kvinne eller naken, som har den, europeisk mann. Som har den titlen? Nei, ikke det, det Trine her får kanskje kollega av meg. Eller en nordmann i full mundur. For kanskje, ja, jeg så jo bare på aktmotiver da. Ja. Men så, som de fleste kanskje har fått med seg, så ble jo det utgangspunktet for en prosess da, som museet har satt i gang, hvor vi ser på titlene på noen av eller se på titlene på de verkene som er i utstillingen nå, eller vurderer titlene på noen av de i det perspektivet. Og i forbindelse med det så tenkte jeg at det var en god, dette var en god, den prosessen vi var oppe i som museum, det var en veldig god idé for, eller godt utgangspunkt for å gjøre en utstilling som inviterte publikum inn, ikke bare inn på den, inn i den prosessen og vi har med de titlene og de verkene, men også å løfte frem de, den serien med malerier da. Så av Munch med denne mannen som vi kaller for Sultan Abdul Karim, hvor han har stått modell eller har blitt avportrettert. Og da, som du sa, så hadde jo vi jobbet sammen før og skrevet ting sammen. Så det var jo egentlig det jeg, på en måte, det jeg ville ha med deg på i det prosjektet, er jo og din, på en måte, de perspektivene og den kunnskapen du har om de temaene vi tar opp i utstillingen. For det er jo, har vært viktig for oss å også, på en måte, ikke bare se sånn nærsynt på Munch, men faktisk også åpne opp perspektivet. Og det er jo en av utfordringene, altså en av de motivasjonene var jo også det som skjedde i fjor sommer, ikke sant? Med Black Lives Matter-demonstrasjonen. Og det kom jo tydelig fram i utstillingen når man ser på den da, at det er en samtidsperspektiv også involvert, som vi skal komme tilbake litt til. Men det jeg lurte på var med det meste der reaksjonene som, altså med arbeidet med denne utstillingen var jo, gikk greit for seg. Det er ikke sånn at vi hadde kranglet eller noe sånt, men det var jo litt sånn utfordrende og det språket vi skulle bruke for eksempel i tekstene, hvor det var viktig for oss at det var et språk som var tilgjengelig, men også som åpnet opp for at flere av de som kommer og ser utstillingen er mennesker som er med museumsbakgrunn, så det var ikke noen forsøk for å skjerme mennesker, men det var sånn at det skulle være et språk som skulle reflektere det, at det ikke skal være sånn inkluderende da, språk. Og det er jo masse tekster der ute, og så er det sånn at man må jo forholde seg til noen av disse ordene som er historiske dokumenter, ikke sant? Man kan ikke forandre på ord som er historiske dokumenter, men det språket man bruker i dag, det kan man ikke bare forandre, men også være klar over da, og tydelig hva slags språk man bruker. Men vi hadde jo noen runder på den, for eksempel teksten, til noen av tekstene, hvordan vi skulle skrive dette, og hvordan vi skulle uttale oss og sånt, og du spurte jo meg mye om spørsmål, og jeg stilte deg noen spørsmål tilbake. Det er mange som har jobbet med denne utstillingen. Det er ikke bare oss. Det er en kollega som heter Kristin Walla, som er tekstforfatter da, på museet, som har jobbet veldig tett med oss på det du snakker om. Det er tekstene. Og der, det var jo på en måte når vi, et element som vi jobbet ganske mye med, og som vi tok noen, som var ganske tøffe diskusjoner og valg vi måtte ta da. Og kanskje også vanskelig. Det ene er jo på en måte bruken av N-ord og hvordan vi skulle forholde oss til det. En ting er jo hvordan det liksom finnes i de titlene. Og det er jo ikke noe vi kan gjøre noe med, men hvordan skulle vi bruke det i utstillingen? For på en måte, vi bruker det jo noen steder. Så det var jo mange diskusjoner frem og tilbake på hvor vi skulle legge oss, og når det var ok å bruke det, når vi ikke kunne bruke det. Og ikke minst også så hadde vi jo med oss Nikita Mathias, som holdt på med en sånn, å teste det i forhold til publikums brukergrupper eller publikummer, hvor vi fikk mye respons da, på tekstene fra blant annet det aspektet der fra dem. Og så er det også det grepet vi gjorde hvor vi på en måte i hovedtekstene har
har gjort et litt og det var kanskje det som jeg synes var den mest skal jeg si, problematisk da, og det var å gi Sultan Abdul Karim en stemme så, for det kan jo fort oppfattes som en litt nedlatende holdning fra museets side hvor vi gir en person en stemme uten at han selv har mulighet til å faktisk ta del i det. Det er jo den, det er jo den, men, ja, men det er jo akkurat det der jeg tenkte på, et eksempel på det som var litt sånn utfordrende, fordi den første teksten dere møter på utstillingen er jo Abdul Karim som snakker, men så tok vi med en setning hvor han sier, det er ikke jeg som skriver dette. Og det er jo ikke han som skriver det, det er oss og Kristin og de andre som har involvert. Men tenker, har du fått noen tilbakemeldinger på det nå? Det jeg har fått tilbakemeldinger jeg har fått på har vært egentlig veldig positiv. Det er mange som synes det er grepet, er veldig positiv og pedagogisk og sånt. Og så er det en som studerte retorikk eller sånt, som sa det ble litt kunstig. Ja. Men, og det kan jeg forstå at det blir kanskje litt kunstig, men samtidig så tenker jeg at det er et viktig måte å gjøre det på, fordi som sagt, en av de tingene som står på invitasjonen til denne samtalen var jo hvem var Abdul Karim? Og det er ikke sånn at dere når jeg, etter en time her kom til å finne ut mye om Abdul Karim og hvem han var og hvor han kommer fra og sånt, fordi det er veldig minimalt av det vi vet om han, men det vi prøvde å få fram i de tekstene hvor han snakker da, var kanskje å se det fra hans perspektiv da, fordi han er en representant for mange mennesker som forsvinner i historien, som ikke har noen plass i historien. Kanskje fordi, ikke nødvendigvis fordi de ikke gjorde noe stort, men fordi de har forsvunnet i rett og slett historien. Det er ikke sånn viktig for andre som har skrevet og nedtegnet historien å snakke om dem, ikke sant? Og det har jo vært veldig, det har vært motivasjonen for meg, for min del, siden du spurte meg, at han skulle komme til ordet, til og med hvis det var vi som førte pennen da, eller brukte tastaturet for å skrive. Men det som også er interessant er at den måten vi gjør det på, handler det egentlig også om å tenke litt om hans perspektiv, da, han samtidig tenkte å være en mørkhudet, altså, nå skal jeg være forsiktig med ordene man bruker, men en mørk mann, da, melanirik mann, det er noen som liker det ordet også, og komme til Norge 1916, i sånn sammenheng med et sirkus, som ikke var som hvilket som helst sirkus, men som var et sirkus som drev med det man kan kalle dehumanisering av mennesker. Mm. Og så vet vi ikke noe mer enn hvor lenge han var her. Det vi vet er at han ble malt av Munch, både med klær og uten klær, og at han var her en periode da. Men så kommer det jo også, så det er et forsøk å forstå hans perspektiv, da, hvordan var det å komme i et sånt samfunn, i en sånn sammenheng, og møte på Norges mest kjente kunstner da, som ble veldig fascinert og tok han med hjem og tok og malte han. Men det handler også om det at man tenker veldig lite om altså når vi, noen av de reaksjonene mot utstillingen har vært dette med historie, at det har jo vært veldig mye positiv tilbakemelding selvfølgelig, men det har jo også vært noen som har blitt sånn helt sånn nå renvasker man kunst, nå som skjelver helt, og nå driver man og historierevisjonisme, det har vært sånn sterke anklager, og det er jo litt merkelig at man beskylder den utstillingen, altså, eller de som står bak, eller den selve utstillingen, for å være historierevisjonistisk, fordi dere kan se det, det er 15 meter lang vegg med historisk materiale. Så hvor mye mer historisk materiale vil man ha? Dette er ikke historisk museum, det er Munch-museet. Men la oss snakke litt om det. Det jeg vil egentlig spørre deg om, eller jeg tenkte vi kunne snakke om her, reaksjonen har noe direkte med denne glorifiseringen man gjør av Munch. Og du jobber jo på Munch-museet, så du er jo sikkert kanskje litt opptatt av den glorifiseringen. Hvorfor har man så sterk forhold til Munch? Ikke bare fordi man tenker at han er fantastisk kunstner, men det var jo massive med mennesker og kommentarer, ikke bare på kommentarfeltene, men også avisartikler som sa nå tuller de med norsk kultur, og nå driver de og tukler med Munchs malerier som var elik og tukler med norsk kultur. Hvor kommer det fra? Hva er det? Hvor kommer det? Er han en greit geni da? Han er jo fantastisk maler. Det er derfor vi sitter her i dag, og det er derfor det er et helt museum som er viet til han i Bjørvika, som folk har sterke meninger om, utseendemessig, som koster mye da. Men
altså jeg kan digge andre forfattere og kunstnere, men jeg har aldri hatt så sterkt forhold at jeg tenker at deres produkter henger tett med min norske identitet. Det gjør ikke det. Det handler ikke bare om at jeg kommer fra har en annen tilleggsbakgrunn til å være norsk, men jeg kan aldri tenke at det en sånn likhetstegn mellom Munchs malerier eller Hamsuns bøker eller sånt, og det norske. Men det mange mennesker som har den. Ja, det er det. Det der er et veldig, det vil si et veldig stort tema, og et ganske vanskelig tema også, som jeg ikke har noe god svar på. Men jeg tenker jo at det man ser i mange av reaksjonene, og det visste jeg jo. Jeg vet ikke om du var like observant på det når vi satt i gang. Jeg tok helt opp, du trodde meg en gang. Jeg sa at dette her kommer det til å bli reaksjoner på. Fordi vi tar Munch og setter han inn i en sammenheng, ikke bare historisk, som veldig mange synes er problematisk da. En historie som handler om rasisme i Norge. Og vi også trekker det inn, ikke minst i vår samtid. Og det vet jeg at det er en trigger for veldig mange. Vi skal ha sånn trigger warning. Nei, ikke noen trigger warnings her. Men og dette her er jo erfaring med fra før av også, og når jeg kom til Munch-museet, som er en del år siden, så ble jeg og på en måte begynte å jobbe mer med Munch da, som fenomen, og ikke som som kunsthistoriker. Så ble jeg litt sånn overrasket over hvor konservativt mye av på en måte kulturen rundt Munch var. Og med konservativt så mener jeg at at det er en veldig sånn varhet for endringer i på en måte oppfatningen av hva Munch er. Og det tenker jeg egentlig handler veldig i mye om, eller det handler veldig lite om Munch og Munchs kunst, men det handler om hans kulturelle plass i på en måte en norsk fortelling. Ja. En fortelling om norsk kultur da. Fordi han har jo på en måte beveget seg. Nei. Og det er fra å være en arme kunstner til å bli et nasjonalt ikon. Og det er jo, kan jo høres veldig fint ut, men jeg tenker at fra et kunstnerisk perspektiv ståsted, så er jo det egentlig en kjempebegrensning, fordi at det begrenser kunstverkene som kunstneriske ytringer, og de blir ikoner i stedet for. Og det var jo noe jeg opplevde i veldig stor grad, for det snart 7 år siden, når jeg gjorde en utstilling med Bjarne Melgaard her i de salene her. Og det ble også et spektakel uten like, nettopp fordi det var mange som følte at man på en måte flyttet på noen perspektiver da, som var utfordrende. Du bruker ordet konservativ. Det første jeg som popper opp i hodet mitt er dogmatisk. Altså, det er en sånn dogmatisk holdning man har, og det er jo ikke selv Munch selv som prøvde å fremstille seg som et geni, eller utifra det han skrev da, det hørtes ut som han var sånn kjøldigger. Jeg har ikke det at jeg har lest alt, men det var folk i hans samtid som prøvde å fremstille mannen som nesten avgud. Ja. Hvis man kan si det, vi nevner jo noen av dem i utstillingen, så yes. Jens Thies,
som var nasjonal, første direktør av Nasjonalgalleriet. Ja, nå beveger du deg inn i et litt sånn brennhet tema, Mohammed, og nå skal du være forsiktig. Dette her er jo noe av det jeg har forsket på, er Munchs, myten om Munch som geniet. Ja. Og den er veldig, det er veldig mye jeg kan si om det. Men den har jo en viss relevans også i forhold til det vi snakker om nå her, altså nasjonsbygging og nasjonal, med konstruksjonen av en nasjonal identitet. Yeah. Og den har også en litt sånn konkret relevans i forhold til den utstillingen. For den som har sett utstillingen veldig nøye, så ligger det en bok der ute som heter... Edvard Munch, hva heter den, slekten, kunsten og geniet, som da er skrevet av Jens Thies, som var Nasjonalgalleriets første direktør, og en veldig nær venn av Munch, og skrev veldig mye om Munch. Men det jeg fant i når jeg begynte å se på og hans geni dyrkelse av Munch, der det på en måte gjøre Munch til et geni i sine tekster, så fant jeg det at Jens Thies var veldig opptatt av raseperspektivet. Ja, ikke sant? Og da på en måte nordisk rase, var veldig opptatt av at Munch hadde en for å sitere han, en kom fra en renblodig norsk slekt. Mm. Allerede på den tiden så ser man at på en måte, skal vi si, Munchs strateger da, de jobber med å få Munch på en måte plassert som et helt sentral figur i fortellingen om norsk identitet. Mm. Og Jens Thies, han på en måte hang jo på en måte den første sånn store fortellingen om norsk kunst på Nasjonalgalleriet. Og der skrev han det var på 1910-tallet, så skrev han en liten guide til Nasjonalgalleriet, og den er veldig interessant å lese, for der liksom vandrer han gjennom masse liksom furutrær og fjell og reinsdyr, og det er veldig sånne urnorske motiver da, og han bygger det liksom opp, og så kulminerer det med Munch, og det synes jeg er noe, det blir noe veldig sånn paradoksalt, fordi at Munch, når du, sånn som jeg ser Munch i hvert fall, så er han så veldig langt fra de der nasjonale ikonene da, ja. Som man kan komme, men det, for meg så blir det som om Thies prøver å presse han inn i en slags nasjonal fortelling da. Ja, og det er jo som det med rase, er det jo det som stor del av utstillingen handler om rasisme, ikke sant? Så det har jo vært sånn oppslag om at det var en sånn kulturpolitisk talsmann i FRP av alle ting som sa Munch er ikke en rasist. Han hadde sånn titel på en kronikk i Nettavisen, og jeg tenkte ja, det var ingen som hevda, men det er sånn, altså du har jo raseperspektiver, altså det med rasisme kommer jo tydelig fram allerede der i hans samtid da. Jeg tenkte vi kunne snakke litt om det, og det er det første jeg la merke til når jeg så disse maleriene, var jo at det er en sånn tvetydighet, noe som vi to har snakket veldig mye om, og det er ikke et forsøk på renvaske eller mørke eller sånn, eller skittkaste Munch, det er ikke det det handler om. Det handler om at det er en liten samling, det er 7 malerier og en tegning, og du ser det tydelig at Abdul Krim, eller artisten som gikk under navnet Abdul Krim, det hørtes veldig sånn Prince-aktig, men han ble tegnet først som, du ser Kleopatra slaven, som er en litterær titel, hvor han er modell for, som slaven. Men så er det et mer kompleks maleri enn det, som du skriver et langt essay om at slaven kan også være kvinnen, den hvite kvinnen. Men for det første øyekast så ser du en mann, en svart mann som er naken, som står liksom kuet, og så ser du en hvit kvinne som ligger sånn henslengt, sånn europeisk utseende på en divan, jeg tror det er galt. Og så ser du titlene, så tenker du automatisk slaven er en svarte mann. Men så er det de andre bildene som er portretter, hvor han tegner eller maler Abdul Krim som en hvilken som helst modell fra den tiden, som seg selv til og med. Hvis man for eksempel, det var et maleri vi ikke tok med da, men som vi snakket litt om, hvor det er selvportrett av Munch, hvor Munch har på seg dette her
samme altså sånn klær og klesplagg som Abdelkrim da har på seg på de portrettbildene der ute, hvor han har frakk og hatt. Og når du sidestiller de to maleriene, så ser du tydelig at det er egentlig ikke noen stor forskjell enn det er, enn bare at han ene har mer melanin enn han andre. Ellers så er det ikke noe annet. Det er to menn i sin beste alder som tar på seg klær fra den tiden. Men det er dit den tvetydigheten som jeg tror mange som kommer til utstillingen, som har sagt til meg. Forrige uke så hadde vi en samtale med en del unge norske afrikanere, og de noterte seg det samme. At det er en sånn tvetydighet som viser at på mange måter at den lille samlingen viser Munch på en radikal måte, at han tegnet for det første en mann med afrikansk opprinnelse. Det gjorde ikke noen andre norske malere på den måten som vi vet om da, i hvert fall. Mm. Men også at han velger bevisst og setter han i den konteksten også. Det høres veldig radikalt ut. Ja, altså jeg synes den der, på en måte, det Kleopatra slavebildet, det er jo for meg veldig... Ja. Komplekst. Det er så, det er veldig mange lag med betydning og veldig tvetydig. Og jeg, for min del så er ikke jeg så veldig opptatt av Munch som person, altså hva hans holdninger var og hva han har tenkt med maleriet. Det er, jeg synes det er et vanvittig rikt maleri som åpner for veldig, veldig komplekse refleksjoner rundt spørsmål, altså slaveriets historie og spørsmål om etnisitet og hele forestillingen om rase. Når det gjelder de portrettene, så er det jo også, jeg synes det er jo, som du sa, altså, dette her for oss har det ikke, det handler ikke om å peke ut syndebukker eller rasister, og vi vet jo ikke noe særlig om Munchs på en måte i tanke rundt med sitt møte med Sultan Abdul Karim, så det har ikke vært poenget med denne utstillingen, men heller å på en måte trekke frem hele den historiske sammenhengen da, som de her maleriene blir til i, og Sultan Abdul Karim, han var jo ansatt på dette sirkuset, Sirkus Hagenbeck, som drev med disse her menneskeutstillingene og bygget en stor dyr- og menneskepark utenfor Hamburg. Så han, denne personen Munch møtte, tilhørte jo var jo en del av den der praksisen som utnyttet da mennesker fra globale Afrika. Sør og Afrika spesielt til underholdningsformål. Så det er jo det ene. Og så tenker jeg også, selvfølgelig tenker jeg at Munch som maler har blitt fascinert av Sultan Abdul Karim. Og der snakker du om hud, altså, som jeg virkelig kan, tenker man kan se hos Munch, at han har blitt, på en måte, hvordan skal han som maler, ikke sant, angripe det som et malerisk problem, den mørke huden kontra den lyshuden som han malte mye mer av. Og det er jo, når vi gikk og så, også en gang, så de bildene sammen med Wende Belete, som er han kunstneren som har laget den store installasjonen der, som er etiopisk, og jobber mye med maleri, og han påpekte jo det liksom sånn helt åpen, når vi var og så den, og så snakket vi liksom om farge og brukte liksom, snakket om svart og hvit, ikke sant? Vi snakket om Kleopatra slaven, om svart og hvite, og så sier jo han den helt sånn, for han er jo maler, ikke sant? Sier han den helt sånn, ganske banale tingen, ikke sant? Han er ikke svart. Nei. Han er fiolett, han er rosa, han er grønn, det er noe gult der, ikke sant? Og det er liksom hvordan Munch har, hvordan skal jeg male Sultan Abdul Karims hud? Så det er jo helt, det tenker jeg, altså den fascinasjonen der. Det er et veldig interessant poeng som Belete kom med der. Men jeg vil tilbake liksom til rasisme-biten, fordi vi viser jo det historiske perspektivet med disse utstillingene, etnografiske utstillinger og litt om blackface og så videre. Men det er jo samtidsperspektivet som er veldig tydelig, og det er den store veggen som ble litt for stor, hvis du spør meg, hvor jeg skriver en tekst om hverdagsrasisme.
Og du sa jo til meg at du er opptatt av at Munch, ikke bare Munch, men at kunsten skal forklare, skal settes i sosial sammenheng, og ikke bare sånn der, altså selv om det var det du sa til meg, var at sånn kunst skal også fortelle litt om vår tid, da. Litt sånn, kanskje litt banalt sagt, litt sånn klisjéaktig, men, og kanskje ikke ordrett det du sa, men og jeg tenkte at det, hva er det, og det er noen vanlige spørsmål jeg får når jeg har vist av venner eller andre omvisninger, er at det er veldig fine malerier og ok, provoserende titler kanskje, men det er jo et forsøk å tydeliggjøre at vi skal bruke disse maleriene om Munch som en sånn utgangspunkt for å snakke om vår tid da, ikke sant, som er mest interessant for oss, og situasjonen med rasisme i dag. I Norge. Og det ordet som du liker veldig godt, mye mer enn meg, kanskje fordi jeg er mer sånn opptatt av sosiologibiten, og det er at du liker å strukturere rasisme veldig godt. Og du sa jo også, du kastet en sånn brandfakkel når vi drev og snakket sånn, at du sa at dette her er, disse titlene er et eksempel på strukturell rasisme. Eller at det var et, altså det kan forklares på den måten. Ja, men altså vi har jo vært altså, i hvert fall jeg har vært, vi begge og alle har vært opptatt av på en måte det man kan kalle hverdagsrasisme som tema. Som er litt rar betegnelse for å, bare for å avbryte, fordi det er jo ikke sånn at du ikke møter på rasisme i helgen, ikke sant? Ikke hver dag, men hver dag rasisme. Jeg tror helgerasisme er hver dag. Hver dag rasisme. Ja. Men nå mistet jeg tråden litt her. Nei, altså, vi kan komme tilbake til det, men det med struktur, jeg har liksom, det er jo et veldig sånn vanskelig begrep i norsk samfunnsdebatt, strukturell rasisme. Og jeg synes det er litt sånn rart at, altså det jeg ofte har stusset på i kritikken av det begrepet, er at det pekes på liksom forholdet i politiet og på utleiemarked og så videre og så videre. Jobbmarkedet, etc. Og så er jo kritikken ofte på det at ja, men hvis den er strukturell, så er det jo noen som har på en måte gjort en konspirasjon da. Ja. At det er noen som har bestemt seg. Og det er det jeg liksom tenker, ja, men det er jo ikke, hvis du begynner å se på det strukturelle, så handler jo det helt sett, grunnleggende sett, om holdninger. Ja. Og om forestillinger, vil jeg si da. Det er et ord jeg er veldig glad i, fordi at det lener seg litt mot fantasien. Og det kan være sant, det behøver ikke være sant. Men det som jeg tenkte med den historiske konteksten da, som Sultan Abdul Karim var en del av, det er en slags, det var den tidens, datidens hverdagsrasisme. For vi skal huske på at dette her er en malerier som blir laget i 1916. Det er opptakten til Holocaust. Den rasismen er ikke vi opptatt av i denne utstillingen. Altså den ekstreme rasismen som har på en måte ekstreme konsekvenser. Men vi har vært opptatt av den mindre ekstreme rasismen. Det er ikke nødvendigvis sånn mindre på den måten at det er ikke mindre rasisme, men det er jo dehumanisering begge deler, ikke sant? Som yes. Du også var inne på når vi snakket om det. Fordi når du putter folk i sånne utstillinger som Abdul Karim var en del av, det er et faktum, det er noe av det mest, altså det er med, noen av de faktaene vi vet om hans liv da, så er det en utstilling som primært handlet om å putte visse folkeslag enn andre. Det var ikke sånn at man puttet nordeuropere inn i sånne utstillingen. Nei. Det var samer, altså urbefolkning, og så var det afrikanere, altså, så dere kan jo se selv folk fra Øst-Afrika, Vest-Afrika, indre, altså folk fra Asia. Og dette her som var eksotifisering, som handlet om, ja, på datidens hverdagsrasisme, men som også var en tendens på den der strukturelle rasismen som eksisterte før og etter, den imperialismen og kolonialismen, ikke sant? Forsøket å kolonisere i Asia, Afrika blant annet, og som Beletes vegg er et eksempel på. Men det handler jo om forestillinger. Ja, og forestillinger er mye bedre ord å bruke, fordi fordommer er noe som
hvis man bruker det, jeg liker at vi bruker forestillingen mye mer enn fordommer. Jeg tror ikke vi bruker det i tekstene våre. Og det fordi fordommer noen folk tenker litt sånn greit, fordi alle har fordommer. Og det jo sant. Alle har fordommer, ikke sant? Ja. Men forestillinger, og særlig rasistiske forestillinger, det blir mest mye sterkere, og det påvirker livene til de menneskene som blir utsatt for disse forestillingene, men også deg selv, du som driver og utsetter folk for de forestillingene. Poenget mitt da, ikke sant, det de samme forestillingene som leder opp til Holocaust, som utspiller seg i Sirkus Hagenbeck, og de får forskjellige uttrykk. Ikke sant, når Sirkus Hagenbeck stiller ut ulike folkegrupper sammen med dyr, så dehumaniseres de. Når Dagbladets kritiker Jappe Nilsen sier at denne personen som står modell i Kleopatra-slaven virker dyrisk, så dehumaniseres den. Når Ludvig Ravensberg sammenligner Sultan Abdul Karim med Munchs to griser og hans hund, så dehumaniseres den. Ja. Alle, og det, på en måte, det kan virke ganske uskyldig da, sånn isolert sett når Ludvig Ravensberg skriver det der, men det bygger på de samme forestillingene, og det leder til strukturen, altså mønstret. Det er et forestillingsmønster, og det forestillingsmønstret, det finner man fortsatt i dag. Og det er det jeg mener med at disse artiklene også kan forstås i forhold til et begrep om strukturell rasisme, i den forstand at de er... Det er ikke det at de som satte disse artiklene, eller Munch for den saks skyld, når han brukte N-ordet, hadde noe vond tanke med det, men det er på en måte en slags produkt, en mangel på refleksjon da, rundt, og en ensidighet i hvem som, fra hvor du ser. Den sammenligningen med Gunnar og Sivert, altså grisene til Edvard Munch, er jo også ekstra uheldig, fordi du sa jo at jeg har blitt ekspert på Munch nå. Jeg leser jo brev fra Munch, hvor han forteller, du er sendt til, jeg tror, en advokaten sin, Nørgaard, hvor han sier Gunnar og Sivert smakte fortreffelig. Så 5 år senere så ble Gunnar og Sivert spist, for de som lurer på hva som skjedde med dem, som har sett utstillingen. Så det er jo, det er sånn... det som er interessant er at når man snakker om strukturell rasisme, ikke sant, og så er det mange som kanskje henger seg opp i dette her. Det er jo noen, når du sier det er noen som tror det er konspirasjonsteori, det er jo ikke uriktig, for det er noen folk i Stortinget, uten å nevne partiet spesifikt, som har gått rundt og fremstilt dette her som at det er konspiratorisk. Det er noen fra Amerika og så videre. Men det man snakker om er jo disse områdene som du nevnte. Ikke sant? Når vi går ut herfra, og hvis jeg skal bevege meg ned til Grønland, så er det stor sannsynlig for at jeg kommer til å bli utsatt for profilering. Og kanskje ikke du. Kanskje du blir utsatt for sånn, en annen type profilering, men jeg kommer til å bli utsatt for etnisk profilering. Det er stor sannsynlighet for det. Fordi jeg er mørk, ung, norsk mann. Ikke? Så hvis jeg går på Grønland eller Tøyen, at politiet stopper meg. Fordi jeg tror fordi de har noen forestillinger. Ikke fordi jeg ser på politiet som mine fiender, eller fordi de ikke gjør jobben sin, eller sånt. Det er ikke det handler om. Det handler om hva strukturell rasisme handler om. Hvis jeg har lyst til å leie leilighet. Og det handler, vi leier ikke til afrikanske gutter. Det handler jo ikke nødvendigvis om den politiet som stopper deg. Eller fordi han er del av systemet sånn som driver bevisst, går etter Mohammed Abdi eller andre som ligner på han. Det er ikke det det handler om. Det handler om at de forestillingene påvirker vår hverdag. Ikke sant? Og det er løgn hvis man sier at ditt syn på andre folkeslag alltid er positivt. Altså, det finnes folk som møter på ting i boligmarkedet. Det var en sånn stygg sak i fjor, hvor det var noen som sa, en ung gutt fra, jeg tror han fra norske Etiopier, en sånn som fikk til svar fra Finn. Han så en annonse på Finn, og så var det en som svarte han, vi leier ikke til afrikanske gutter. Og så sa han, hvorfor skriver du sånne ting? Og det er jo rasistisk. Det handler ikke om rasisme. Det handler om at jeg har dårlig erfaring med mennesker som ser ut som deg. Det skrev den utleieren. Ikke sant? Og det, man kan si det er en sak, men det er sånne saker når de hoper seg opp, så snakker de om strukturer. Så det er ikke en bestemt person som sitter et sted og sier at man skal være rasist mot alle disse menneskene. Det handler egentlig om forestillinger som gjør at for eksempel du blir utsatt for profilering, eller at du blir stoppet på gata av politiet, ikke sant? Eller at du ikke får lov til å komme inn på et utested. For det er alltid noen som ser ut som deg som har gjort noe gærent. Konsekvensen av denne utstillingen er jo at vi i større grad må begynne å snakke om forestillinger når vi snakker om strukturell rasisme i Norge. Så tror du vi klarer å dreie debatten da med denne utstillingen?
Jeg tror at jeg tror det, altså hvis vi ser på hvem som reagerer, så er det noen, altså du kan alltid snakke om kommentarfeltet, du kunne snakket om masse tid, men jeg tror det er viktig at vi dreier litt fra fordommer, fordi jeg tenker fordommer kan fort bli sånn sovepute. Det er et ord jeg misliker sterkt. Alle har fordommer, ja, greit, men rasistiske forestillinger er mye mer enn fordommer. Fordi dette er forestillingen som gjør noe med hverdagen til mennesker. For eksempel ved at du ikke blir innkalt til intervju, eller at du ikke får leid, eller kjøpt for en saks skyld, eller blir utestengt fra et utested. Og så tror jeg også det er en sånn der, en av de tingene som denne utstillingen også viser klart og tydelig, debatten har jo handlet mye om titlene, det er at den sterke forholdet noen har til ord som de vet tydelig og klart og tydelig er rasistiske, det er at de mener at det bør fortsatt beholdes. Du, når du har en kunstner for eksempel som går til NRK, som ikke har sett utstillingen, men han har så stor selvtillit til seg selv, at han går til NRK og så lar seg intervjue av en utstilling han ikke har sett, og så sier han ting som for eksempel dette tabufisering, at man ikke bruker ordene en neger, ikke sant? Det er som å, han sammenligner med Jahve, at i Gamle Testamentet, at for eksempel jøder ikke bruker hele navnet Jahve, at det har blitt, vi har kommet dit fram. Ikke sant? Hva er det som får folk til å ha sånne holdninger? Jeg tror det har noe med at disse ordene pluss disse forestillingene gjør at du egentlig, neste steg blir enklere, ikke sant? Neste stasjon blir dehumaniseringen. Og det er det vi ser i samtiden til Munch da, med disse utrografiske utstillingene. Når du har forestilling om andre mennesker, så blir det enklere å dehumanisere dem. Jeg synes jo vi kan komme litt tilbake til det begrepet da, som, altså en begrepet som opptrer en rekke steder i utstillingen og i titlene. Og det jeg synes er på en måte når man snakker om historie da, så må man på en måte se, som jeg håper at vi klarer å gjøre med denne utstillingen, er også å trekke opp skal vi si, den litt sånn, hvor sammensatt det er hele dette her, ikke sant? Så du kan ikke på en måte se det begrepet isolert sett. Og så er det mange, kan man, noen som sier at det begrepet har en annen betydning i dag enn det hadde før i tiden, altså ja, for eksempel 1960-tallet eller 1920-tallet for den saks skyld. Ja. Og det har det jo selvfølgelig, ord endrer hele tiden mening, men og det brukes forskjellig, og det begrepet brukes ikke veldig på lang, altså før så var det et vanlig ord for å betegne folk fra Afrika, det er det ikke lenger, men det som jeg synes er litt sånn underlig, det er, eller paradoksalt, det er at man ofte slutter fra vanlig til ufarlig. Og det er jo ikke tilfelle. Selv om det begrepet ble brukt av veldig mange, og de ikke hadde kanskje en refleksjon rundt begrepet, så betyr jo ikke det at ordet ikke er rasistisk, eller var rasistisk, eller ufarlig. Jeg vil heller si tvert om, at det er mer rasistisk. Jeg vet ikke hva du tenker rundt det. Nei, vi skal slippe til salen snart, så, men jeg kan svare litt kort på det. Fordi det ordet hadde stor debatt i norsk offentlighet, 90-tallet, sluttet av 90-tallet og tidlig 2000-tallet. Og min teori er at det er en av grunnene til at dere i museet bytta fra det ordet til afrikaner i Grønnskjev i 2008, som dere kan se titlen, var jo på grunn av sikkert det. Det er min teori. Ja, selvfølgelig. Men det er, altså, jeg bare synes det er interessant å se, ikke sant, nå har ikke alle hørt dette Ekko, NRK Ekko, så dere kan høre intervjuet. Jeg synes det er bare interessant at man har så stor selvtillit, at man går en mandagsmorgen og snakker om en utstilling som man ikke har sett, og så snakker om, går rett og slett, bruker tiden sin på å forsvare det ordet der. Altså, det finnes mange stygge ord i det norske ordforrådet, ikke sant, som
det betyr ikke at man skal fjerne dem, det er ikke jeg sier, men jeg synes det forteller mye om dine prioriteringer når du forsvarer det. Det er det du bruker tiden din på statskanalen. Men uten å bruke så mye tid på det, så tenker jeg... Er ikke jeg at, han her da? Så. Nei, han er ikke her, men det som er interessant er at det nøytrale, at man har kalt dette merkelappen nøytral. Ja. Ja. Fordi det var det som skjedde, man drev renvasket ordet, og sa det var nøytralt når min bestemor brukte det. Altså, jeg vet ikke om bestemorene de var rasistiske eller ikke, men det ordet var rasistisk i 1920-30-tallet, det er rasistisk i 2021. Mm. Og hva det sier om bestemorene de, det vet jeg ikke noe om. Men det er det der nøytralt, det var nøytralt, men det finnes ikke nøytrale ord for hvite europæere, på samme måte, eller andre folkegrupper. Så det er interessant at man har det ordet for afrikanere, fra sør, fra Sahara, men ikke for andre folkegrupper eller folkeslag. Men jeg tenkte vi kan egentlig slippe til salen hvis det er noen som har lyst på noen men hvis de har noen spørsmål å stille da, eller kommentar, så hadde det vært fint. Så det er bare å stå opp og stille spørsmål da, hvis man har noe å komme med. Så hadde det vært hyggelig. Ja, ellers så fortsetter vi bare. Lars har lyst til å snakke mye mer, han. Jeg vil anbefale dere å komme med spørsmål. Nei, dere kan tenke mens da, så kan vi bare fortsette litt til. Fordi en ting jeg tenkte veldig mye på var egentlig, og det om utstillingen da, at når vi drev med den, så tenkte jeg på at den historiske kontekstveggen kan være litt sånn, litt for mye. Ja. Og at det blir litt for sånn der, det finnes jo en betegnelse som heter trauma porn, altså at det er sånn, at det traumatiserer folk, at det blir sånn, kanskje for mye på en gang. Ikke fordi jeg mener at folk skal skjermes, men jeg tenkte jeg vet ikke om jeg delte så mye med deg og de andre i prosjektet, men jeg tenkte kanskje det blir for mye om etnografisk utstilling, for mye av dette, fordi det handler også om hvem som kommer da, ikke sant? Ja. Og jeg kjenner til denne historien, ikke sant? Men tenk deg, vi prøver jo å nå fram til unge mennesker, ikke sant, som har ikke så stort forhold til Munch-museet, og som har sånn bakgrunn som for eksempel norsk-afrikansk eller lignende som minoritetsbakgrunn. Så da tenker man jo litt når de kommer og ser disse tingene. Disse menneskene som ble puttet i bur eller ble utstilt, disse rasistiske bøkene og verkene og utsagene og sånt, hvordan det vil påvirke dem. Så vi hadde jo en gruppe vi testet ut på, selvfølgelig, som bestod av blant annet unge folk med minoritetsbakgrunn. Så det var jo sånn, vi gjorde jo det da, så, men det var, jeg har alltid vært sånn i bakhodet, hatt det, hvis jeg skulle vært ikke sånn selvkritisk, men jeg tenkte, jeg er glad for at det ble sånn, at det er så lang vegg, men kanskje det er for mye for noen da, som besøker, at det blir for mye på en gang. Det jeg har lyst til å avslutte med er egentlig hvordan, som jeg er litt nysgjerrig på, som er et litt internt spørsmål da, som er egentlig hvordan du har opplevd å kuratere en utstilling. Så vidt jeg vet, så er det den første utstillingen du kuraterer. Du har skrevet mye, men det er et helt annet medium å jobbe i. Nei, det var veldig spennende, men jeg har jo lært mye, ikke bare av Munch, men blant annet som jeg skriver i teksten min, så var det for eksempel, jeg visste jo ikke at for eksempel altså malere var en av de grupperne som ble utstilt på disse etnografiske utstillingene. Så den kunnskapen hadde jeg ikke fra før av, den kom vi bort i sammen, ikke sant? Så det lærte jeg, og det synes jeg var veldig sånn der, oi, sånn, man vet jo ikke hva man skal si, det er ikke så mye man kan gjøre med historien. Men jeg visste jo, jeg har jo hørt om disse Kongolandsbyene, alt det der. Og Kongolandsbyen ble jo, det var ikke kongolesere som var der, det var senegalesere. Og alle som kan litt geografi om Afrika vet at Kongo ligger i sentralafrika, men Senegal ligger i Vestafrika, så det blir litt som å si at en utstilling hvor det er grekere, og så er det egentlig nordmenn som er der. Men poenget mitt var at det var veldig interessant, det faglige biten å lære, men det er jo sånn intenst. Det er jo intenst, ikke bare arbeids og sånne ting, men det er intenst material å forholde seg til når man har den bakgrunnen man har, og de perspektivene man tar inn, ikke sant? Nå vet jeg ikke alle hvordan dere følte det, dere som jobber med det, men jeg synes det var veldig sånn der spesielt å jobbe med en samling som viser
en tegning, altså malerier av en mann som kommer fra samme, eller ikke jeg, samme kontinent som foreldre, altså som jeg opprinnelig kom fra, ikke sant? Mm. Men også den historikken bak hvorfor han kom hit, mm. som er helt annerledes enn det mange norske afrikanere i dag. De kommer på grunn av jobb eller flyktninger, ikke sant? Krigsflyktninger. Men han kom jo her sammen med et omreisende sirkus, så han var jo en annen type migrant eller flyktning. Mm. Så det var veldig interessant, og jeg sitter igjen med sånt inntrykk at det er en, og jeg synes Ida, Evita, som driver med Black History Month Norway, sa det egentlig veldig fint, at vi, at jeg har vært med å kuratere en utstilling som ikke bare viser en fantastisk kunst av Norge som er kjente kunstnere, men også et lite, altså en del av norsk historie. Så Ida liker jo å si at det hun driver på Black History Month er litt som Asbjørnsen og Mo, som samler inn historier om afrikanere og deres tilstedeværelse i Norge. Og jeg synes det er det vi har gjort, vi også, mm. for å stjele fra Ida. At vi har gjort litt sånn Asbjørnsen og Mo, at vi, det er en utstilling som viser en del av den norske historien som ikke har vært så tilgjengelig før. Og ikke bare malerier som har ligget nede i et sted som ikke har blitt vist så mye fram. Og det synes jeg er veldig, veldig sånn, engasjerende og fantastisk. Da. Var det noen som ville stille? Jeg kan begynne å svare, så kan du bare supplere. Det er målgruppen, når vi snakker om målgruppen, så snakker vi unge. Hvem som helst, ikke sant? Unge nordmenn med minoritetsbakgrunn, norsk-afrikansk, men også, jeg vet ikke om det ordet etnisk-norsk, så det var egentlig jeg som sa det på feil måte. Det er egentlig rettet mot alle. Men når det gjelder det spørsmålet ditt, så er det egentlig veldig, veldig interessant, fordi det er ikke afrikansk historie vi viser her først og fremst. Det er jo hvithet og europeisk historie vi viser her. Det er ikke sånn, vi viser ikke historien fra Afrika. Vi viser jo veggen, scenografien handler jo mye om noe, det er det eneste. Men alt annet er jo egentlig, som du sier, et kapittel av hvithetens historie, og på sitt mørkeste, kan man si. Og en av de materialene som vi ble påvirket av, som begge vi to har lest, var jo den boka til Nell Irvin Painter, The History of Whiteness, som du sikkert har hørt om. The History of White People, mener jeg. Hun er amerikansk professor, historieprofessor, hvor hun går gjennom systematisk dette med hvordan historien om det. Hun gjør jo egentlig det stikk motsatte som mange hvite professorer har gjort om Afrika og andre steder. Hun snur hele greia og snakker om hvordan man har konstruert hvithet helt siden 1600-tallet. Da. At før det så opererte for eksempel antikkens grekere og romerne, de opererte ikke med hudfarge på den samme måten som man gjorde fra 1600-tallet og slaveriets, moderne slaveriets tid, ikke sant? Så det er egentlig det er veldig godt spørsmål, men jeg vet ikke om jeg har svaret på det. Du, nei, men jeg skjønner helt hva du sier. Altså det er det, tilbake til det verket Kleopatra, slaven, som for meg lenge var en nærmest altså var en gåte, fordi det er så mange ting der som jeg ikke skjønte hvorfor. Han kaller det Kleopatra slaven. Hvorfor er Kleopatra malt som en moderne, eller hun ser malt som en kvinne med nordisk lys hud i moderne klær, og ikke som en makedonsk kvinne i oldtidsklær som jo Kleopatra var? Det tok lang tid før jeg liksom klarte å reflektere rundt det. Og jeg tenker egentlig, når jeg begynte å se nærmere på det, og
Så og på en måte også vi fant litt ut om hva Sultan Abdul Karim faktisk gjorde på sirkuset. Så spilte han sammen med noen det som heter for mamelukker. Og mamelukkene de på 1100-tallet eller tidligere enn det så var det jo og slaver hos sultanene som var hentet fra Kaukasus. Altså det som det om, så de var hvite da og på en måte er det området Kaukasus som er liksom hele ifølge Painter da hvor på en måte myten om den hvite rase oppstår, ikke sant, fra og der er også kaukasisk som begrep. Så jeg tenker egentlig at det er noe som på en måte utspiller seg i det motivet da, Kleopatra slaven, så som egentlig handler for meg da, så handler det verket sånn fundamentalt om forestillingene om rase, om svart og hvit, og hvordan det er konstruert som en slags som myte og en fortelling og en forestilling. Ja. Jeg vet ikke om det på en måte svarte på spørsmålet, men det er i hvert fall så jeg tenker så absolutt dette er jo ikke, jeg vil som Mohammed si, dette er først og fremst en fra et historisk perspektiv, så er det en utstilling som handler om norsk historie. Ja. Og norsk selvforståelse. Ja. Så det er jo også et sånn, men det du sier med sånn hvithet, det er jo sånn veldig sånn, det kommer jo tydelig, altså, ikke tydelig, men det kommer fram i det vi kommer, altså, jeg vet ikke om du har fått sett alt, men at vi viser jo tilbake til dette her med ikke bare synet på afrikanere og utstillinger og sånt, men også dette her som du nevnte med Jens Thies og disse her, at han fremstiller det som dette er nordiskhet og sånt, så det er en sånn forteller, altså, så det er en slags norsk historie, men også nordisk historie på en måte også, da. Er det noen som hadde flere spørsmål? Ja. Du nevner hvithet ved flere anledninger. Ja. Og så er det kanskje jeg som ikke er opplyst, men hva er hvithet? Altså det handler egentlig først og fremst det Nicole sa. Altså når man snakker om hvithet, så snakker man politisk identitet, ikke nødvendigvis hudfargen. Og det handler om det man forbinder med, ikke hudfarge, men altså at man har en sånn altså privilegier eller eventuelt, og det betyr ikke at alle hvite tenker likt og sånt, det er ikke det handler om, men det er en politisk betegnelse da, om historien, men også om samtiden. Og et eksempel som jeg liker å bruke, de få gangene jeg har brukt, for eksempel når jeg har skrevet, har vært de som er veldig opptatt av å forklare norskhet, noen sånn politiske politikere og så videre, og setter en likhetstegn mellom for eksempel norskhet med hvithet, fordi man har diskutert veldig mye om etnisk norsk, hvem er det og så videre, ikke sant? Så liker jeg å si at hvis du mener at etnisk norsk er en person som har besteforeldre som er etnisk norske, så du begrenser der, så sier du egentlig at det å være norsk er å være av hvithet, altså at norskhet blir det like hvithet. Så den politiske identiteten, det er egentlig primært fra hvem er det man skal, i Norge så bruker de ikke så mye, men det er amerikansk litteratur da, man bruker det mest på, vil jeg si. Jeg vet ikke hva du tenker om det. Altså jeg vil tilbake til det begrepet, altså forestillinger, ja. Jeg har aldri sett et hvitt menneske, og jeg har aldri sett et svart menneske heller. Og nå er jeg veldig bokstavlig, altså ned til maleren igjen, altså Munch. Og det er jo det han også, når vi ser disse personene, det er jo ingen hvite mennesker og svarte mennesker i bildene hans, i hvert fall. Så det handler om forestillinger. Som snakker om hvithet, så er jo det en ideologisk forestilling som i hvert fall ifølge Painter da, kan ledes tilbake til 1700-tallet og spesielt tysk tenkning, tidlig romantisk tysk tenkning, og også og på en måte det er da på en måte hele
rasevitenskapen oppstår da, i liksom i forlengelsen av den vitenskapelige systematikken, altså så begynner man også, ikke sant, hvor man systematiserer naturen. Det er på en måte en del av de store opplysningsprosjektene, så begynner man også å strukturere eller systematisere mennesker da, i forhold til utseende. Så hele på en måte den vitenskapelige i på en måte praksisen da, som av teorien som utvikles da, er jo veldig opptatt av utseende, altså av hvordan hodeformen er, og hvordan nesen, hva slags størrelse er det på nesen og så videre, og også farge på huden, og så deler man inn gruppe mennesker da. Og i norsk sammenheng eller historisk kontekst så var det jo samer som ble utsatt for det, man målte jo skallene dem, så, fordi samer ble jo ikke forbindet med å være som andre hvite nordmenn, selv om samer også har den hudfargen de har. Så det handler egentlig, altså det er jo litt sånn, det er litt vanskelig å destillere det veldig sånn konkret, men jeg tenker ideologisk, sier du, ikke sant? Jeg tenker også politisk identitet mer enn hudfarge. Fordi noen vil også snakke om blackness og svarthet, ikke sant? Men det gjør vi ikke i Norge. Men i norsk sammenheng så tenker jeg primært på det som har med debatter om norskhet. Ikke sant? Hvem er norsk? Og de fleste her sikkert, og både vi som sitter her, vil si alle som føler at de er norske, som er født og oppvokst, eller bare oppvokst her, som sier de er norske, de er norske. Mens noen vil kanskje si at det er litt mer enn det. Michelle? Hei. Tusen takk, veldig spennende. Først skal jeg rydde opp litt i begrepet whiteness, hvithet, hva det er, og hvordan det omtales og snakkes om, og så videre. Og så har jeg et spørsmål. Hvithet, fra mitt perspektiv, er en idé. Det er en sosial kategori. Det er en kategori, en identitetskategori. Og studier og personer som forsøker å forklare og studere hvithet, har som formål ofte å fortelle historien til den identitetskategori. Hva den kategorien, hvordan den har endret seg over tid. Hvem var hvit i 1800-tallet i USA, for eksempel, siden det kommer fra USA, som er et land av immigranter. Det er mange grupper som, når de ankom til USA, så var de ikke beregnet som hvit. Og det gikk, for eksempel, italienere var ikke hvite. Det var veldig mange grupper som ikke var regnet som hvit, men etter hvert over tid ble inkludert i den kategori av hvite mennesker eller borgere. Og så andre kategorier, eller andre typer mennesker etter hvert også ble inkludert. Jøder var ikke hvite, italienere var ikke hvite, det var veldig... Irere var ikke hvite heller. Så hvithet, sett fra i dag, er egentlig en identitetskategori, og man forsøker å forklare at kategorier har vært knyttet til hvilken status og hvilke fordeler og hvilke rettigheter man har i et samfunn, og betydning og innholdet i disse kategoriene kan endre seg over tid. Så i dag så har det blitt veldig populært å studere hvithet, bare for å poengtere at alle disse identitetskategorier som vi har er konstruerte. Så i stedet for å hele tiden fokusere på blackness eller urfolk eller nasjonale minoriteter, man kan også reflektere over den ikke-kategorien, den usynlige rasen, rase finnes ikke, bare så det er sagt, men den usynlige, det som er ofte betraktet som det vanlige. Så man forsøker å sette og gjøre et poeng ut av at alle identitetskategorier er konstruerte, inkludert hvithet. Ja, takk. Altså, det var det. Og så har jeg et spørsmål om generelle premisser for utstillingen. Jeg er veldig interessert i generelt å løfte fram andre kunstverk hvor fremstillinger av etnisitet eller rase er tematisert eller kan bli tematisert. Så jeg har tenkt litt over sånn, andre verker i andre samlinger som det er gjort veldig mye arbeid med å finne ut litt om historien bak både verkene, men også de som er
portrettert eller avbildet i maleriene. Og jeg vet at Nasjonalmuseet har gjort, eller en av kuratorene ved Nasjonalmuseet holder på med å prøve å identifisere for eksempel gutten i Tidemann-maleriet, for eksempel. Mm. Og så var det noen verk til Jorunn Sitje, tror jeg det var, som det var også de jobber med. Og jeg vet at Nasjonalbiblioteket har Jorunn Sitjes arkiv, hennes arkiv. Og jeg er generelt opptatt av det med den fascinasjonen som europæere har hatt med å male og tegne andre mennesker generelt. Så jeg synes at dette er en kjempefin utstilling, og for meg, jeg ser det i sammenheng med det andre arbeidet som foregår i Norge akkurat nå, med å forsøke å komme nærmere på de andre som er til stede i samlinger, og henge sammen med Black History Month Norway's ambisjon om å samle fragmenter og vise historie, norsk historie, fra et annet perspektiv, eller fra de andres perspektiv. Så jeg tror spørsmålet mitt handler om, hadde det vært interessant å inkludere noen andre kunstverker av andre kunstnere som også har malt andre mennesker, for å altså, få litt dialog mellom Munchs kunstverk og de andre. Er det noe, en rød tråd der som man kan undersøke videre? Hvordan kan man, vi se det i sammenheng med hverandre? Jeg synes vi har du, tusen takk, Michelle. Det er en glimrende idé til en oppfølger på denne her utstillingen. Ja. Så jeg kaster ballen over til deg, Mohammed. Kanskje vi har ditt neste utstillingsprosjekt på gang her. Nei, altså det høres veldig spennende ut, fordi det er ikke så mange norske malere som har malt på det, hvis man skal kalle det motiv, jeg vet ikke om det er riktig å bruke det betegnelsen her. Og du nevnte den Tidemann, ikke sant? Det er veldig vakkert, fint maleri. Det er en sånn ung, jeg tror sånn 12 år gammel gutt, han har på seg sånn hvit lang skjorte og sånt. Veldig fint, vakkert bilde. Jeg tenker det er noe vi kunne gjort, ikke sant? Og så er det noen som også har kommet med forslag om, for eksempel, ikke kommet med forslag, men det er noe annet man også kunne gjort der, sett nærmere på, for eksempel, hvor mye Munch ble påvirket av den såkalte, det man kaller primitivisme, eller, ikke sant? Kanskje man kunne sidestilt det med han. For jeg fikk med meg at det finnes en sånn utstilling som er veldig sånn, hvis de åpner igjen London, så skal jeg dra dit og se i sommer, hvor det er en nigeriansk kunstner som stiller ut sin egen kunst, da, men han viser hvordan Picasso ble påvirket av, som de fleste vet, Picasso ble påvirket av afrikansk kunst. Og så denne her nigerianske kunstneren ble påvirket igjen av Picasso. Så han viser den påvirkningskraften, da, hvordan en europeisk kunstner som Picasso påvirker afrikanske kunstnere også i vår tid, og ikke bare lot seg påvirke av kunsten fra Afrika. Så det hadde vært interessant, i tillegg til det du nevner, Michelle. Men det er mye man kan gjøre, ikke sant? Det er egentlig, for meg, jeg vet ikke om du føler det, Lars, så tenker jeg at den utstillingen her er ikke bare sånn noe som skal bare pakkes ned og så tilbake til kjelleren. Jeg tror ikke det er riktig av meg å si det. Det er sikkerhetsspørsmål, kanskje. Det er ikke lov. Magasinet kaller det. Magasinet. Nei, jeg var redd for at jeg avslører ting og tar en sånn sikkerhetsspørsmål. Men alle vet at Munch, hvis jeg har Munch-malerier, det er ikke noe... Det er derfor folk kommer og stjeler. Nei, men det jeg skulle si var at... Men det har vært en utsikt som skal starte som en startskudd, da. Og da kan man inkludere sånne ideer som det du kom med, Michelle, om for eksempel sidestille, fordi det har vært vanlig i andre tilfeller. Du og det dere som er kurator, ikke sant? Dere på Munch-museet vet jo mest, ja, at hvordan man har tatt Munch sidestilt med Van Gogh, eller kanskje stilt ut begge kunstene, da, ikke sant? Ja. Så selv om det heter Munch-museet, så er det ikke bare Munch man stiller ut. Nei, det er ikke det. Bare for å svare litt konkret da, på Michelles spørsmål, altså premissene for denne her utstillingen, det var å lage en utstilling med Munch, og premissene var også, det er jo
som jeg sa helt sånn innledningsvis, så sprang jo dette her ut av en tekst jeg skrev, som egentlig ikke hadde, hvor jeg tenkte på en utstilling i det hele tatt. Og så åpnet det seg plutselig en mulighet her nå, som handler som er veldig sånn praktisk i forhold, som jeg... om nytt museum og så videre og så videre, så det var jo liksom en forutsetning som var liksom sånn veldig, også veldig sånn, vi laget jo den utstillingen og du bidro jo veldig fint til i den prosessen også, så mange takk for det. Så den ble jo til under en ekstremt kort periode. Så på en måte gjøre en sånn utstilling som du skisserer, det en helt annet prosjekt som selvfølgelig trenger mye lengre tid. Men samtidig så er det nok en del mer enn det du kanskje tror, Mohammed, når man begynner å skrape litt i, og se litt nærmere på historien. Og hva som er norsk, det vet jeg ikke helt, men, eller hva det vil si å være norsk, men det er jo en veldig interessant kunstner som var veldig mye i Norge på helt på 30-tallet, i 10 år, som heter for William Johnson, som er en kjempestor person, altså som kunstner i amerikansk kontekst, som lager fantastiske malerier, og også laget masse malerier når han var her i Oslo og i Norge. Kanskje han var så der. Ja, vi tar med oss den. Jeg tenker, hvis det ikke er noen flere spørsmål, så kan vi egentlig... Ja. For det første, takk for en spennende utstilling og samtale. Jeg har ikke vært innom denne gavebutikken enda, så lurer jeg litt på, er det tenkt å eventuelt trykke opp noen av disse maleriene som tote bags eller kort? Og hvis det hadde gjort det, altså hvis Munch-museet ønsker å gjøre det, hva tenker dere om det? Hadde det vært både annerledes enn andre motiver fra Munch? Hvis det bare liksom slippes løs på kopper og postkort og alt mulig rart? De som jobber med butikken, de er ikke her, så de må nesten, så jeg skal være forsiktig med hva jeg svarer, men jeg tror vi har laget plakater med noen av de verkene. De blir solgt. Hvorvidt det er annerledes, jeg vet ikke hva du helt legger i det spørsmålet. Det er jo alltid en sånn utfordring når man lager kaffekopper og slikkepotter av kunstverk, så... Jeg tror jeg skjønte spørsmålet til Rosanna. Ja. Det handler egentlig om at folk har reagert annerledes eller sånn, kanskje, men det er fordi de fleste motivene er jo skrik. Det er jo globalt merkevare. Alle har jo forhold til skrik. At man, hvis man hadde puttet Abdelkrim på sånn totem bag, var det du sa, og så... Det er jo fine ja. Bilder, ikke sant? Det er sikkert et fint motiv. Men plakatene blir solgt, og så blir det også solgt, ikke at jeg skal drive med reklamer, det er mye interessant som også blir solgt. Bøker blir solgt av de som har bidratt til utstillingen. For eksempel Guro Sibeko sin bok blir solgt der. Ja. Når det gjelder det eneste jeg savner på den butikken er jo det skjerfe, ikke sant? Det grønne. Det grønne. Altså, det er å få kjøpt på nett, det grønne skjerfe. Det er noen som har vært så smarte, så de har laget det helt uavhengig av museet. Men det var så vanvittig dyrt å kjøpe, selv for på en måte Angro, så butikken bestemte seg for at det kunne de ikke gjøre. Det er laget av lammeull. Men det ser veldig, veldig fint ut også. Så det er bare å google Munch, Sultan Abdul Karim Grønn skjerp, så tror jeg dere finner det. Tenker vi setter en strek der. Takk for spørsmålene, takk for at dere kom, og så håper jeg at dere bruker de hashtagene, give me a name, hvis dere har noen forslag. Gi meg et navn, ja. Ja, jeg blander det engelske, så gi meg et navn, det norske, og så er det engelske hashtag call me by my name. Men det var takk, og neste uke så vil jeg bare si, blir det en samtale med blant annet Michelle,
og en kollega av Michel som Erlend Hegdal som skal snakke om historisk tilbakeblikk da. De skal snakke om etnografiske utstillinger og blackface. Og de har større faglig tyngde enn det jeg og Lars har på det området der. Så det blir veldig interessant. Så bare bok billetter, og så kom hit neste uke også. Takk for i dag.